Jeg baserer boken på 400 spørsmål. Og det betyr at jeg ble invitert i begynnelsen da jeg kom til Norge i 1975, så ble jeg invitert forskjellige steder for å snakke om kultur. Og da tenkte jeg, ok, hva skal jeg gjøre da? Jeg skal kanskje finne en metode å samle informasjon på. Og da ble det å dele ut lapp i begynnelsen av foredraget. Jeg vil gjerne at dere skal fortelle meg, gjerne i spørsmålform, om noe som du har opplevd med oss som kommer fra andre steder av verden. Og det er et spørsmål fra, de fleste var fra nordmenn. Hvorfor er dere ikke interessert i å komme på foreldremøter, for eksempel? Det var en som en gang sa til meg, hver gang jeg snakker, så sier de, det er kultur! Hva er kultur? Fortell meg, hva er kultur? Boken forsøker å gi deg verktøy, instrumenter, tips. Boken forsøker å fortelle deg still spørsmål. Begynn med deg selv først. Forstå deg selv. Og still spørsmål underveis og forsøk å finne svar. Egentlig, boken bygger på selverkjennelse. Hvis jeg vet hvem jeg er og hvor jeg står, så blir det lettere kanskje for meg å komme nærmere andre og kommunisere med dem. Så jeg en person som stikker hodet sånn og sier, neger! Og tilbake igjen. Så jeg sier, hva er det? Jeg reagerte egentlig med en slags, oi, fabelaktig, interessant. Her er det en person som vil teste.